Jesper som ikke klarte å lade vloggkamera i natt. Jeg, så det måtte ligge igjen hjemme mens jeg var på jobb. Men det går fint, fordi jeg prater aldri om noe vettdukt på vei til jobb uansett. Her er det i hvert fall, klokka er blitt 6, tror jeg. Jeg har handlet, altså det ser ut som det er til alle oss, men det er bare til meg. Fordi jeg er glad i mat. Pluss at jeg har fått lønn i dag, så da er det lov. Jeg har levd uten penger så ekstremt lenge nå. Vent da, jeg må bare snappe de posene her. Altså, Gud. Nei, vent da. Jeg må faktisk legge det på bordet, så skal jeg vise dere hva faen jeg har kjøpt. Adios minner meg i transe. Jeg blir glad, kjenner kroppen danse. Det er ikke bare, bare det. Kjenner gnist når det går imot meg. Jeg blir helt crazy av det. Og hjertet hopper opp og ned. Ja. Det ble litt da. Jeg vet ikke hva jeg har lyst på middag, hva jeg har lyst på til middag i dag. Jeg tror jeg kjører på fiskepinner, fordi det er sykt digg. Og så tenkte jeg at jeg skulle faktisk rydde kjøkkenet litt, fordi det ser ikke ut. Så, men jeg tenker at vi først starter med å sette på... Nei, fuck. Har ikke jeg poteter? Jo, det har jeg. Nei, det har jeg ikke. Har ikke jeg kjøpt poteter? Har jeg ikke poteter? Nei, da kom jeg ikke så langt. Da må jeg stikke ned på butikken da. Igjen. Ok, la oss sette på plass alt det her først da. Greia er at jeg har så mye dritt inni. Den skal jeg ikke ha. Pluss at det er ikke så jævla lett å gjøre alt med en hånd. Vi begynner med det unyttige. Ritsen. Men fy faen, det er godt der. Jeg så at Gunnar hadde kjøpt seg Ritz, så jeg bare fikk så sykt lyst på det selv. Fordi det er drittig. Og det beste knekkebrød i hele verden, det er de her. Se så smart det er å line det opp sånn. Faen, jeg flink her. Ok, kanskje jeg burde sette inn frysevarer. Men se da, jeg har så jævlig mye frysegreier. Fryskepinne kan jeg bare legge der uansett. Makaroni. Makaroni. Spaghetti. Nei. Oi. Der. Knekkebrød. Knekkebrød. Frokostblanding. Fiskeboller. Hvit saus. Sprøstekt løk. Sølandskips, det er den beste chipsen. Og nudler, for det er sykt godt som sånn mellommåltider. Det kan ingen klare å lære på. Oh my god, done! Nå stikker vi på butikken og kjøper poteter. Er det bare jeg som synes at det har begynt å bli skikkelig kaldt nå? Det var sånn, i dag tidlig så er det sånn, eller på morgenen så er det veldig vanlig at det er sykt kaldt og sånn. Selv på sommeren er det egentlig ganske kaldt, uansett hvor man bor. Men jeg bare tenker, utover dagen i dag, og bare det blåser litt, så blir det så sykt kaldt. Hva er egentlig dealen? Men nå så er det ikke så kaldt. Og jeg skal faktisk begynne å bruke det her når jeg jobber i barnehager og sånn. Fordi fy faen, og varmt det egentlig er. Jeg vet ikke, jeg føler meg så sykt dum som jeg ikke har tenkt på det før. Men jeg var sånn, den er så sykt god mot huden. Og det er sånn, yes! Jeg er skrubbsulten. Jeg satt nettopp på potetene, sånn at de kan stå gode. Jeg satt ikke på potetene, Nelly. Du er på vei for å kjøpe poteter. Det er akkurat derfor du er ute nå. Ja, jeg satt på vannet, sånn at vannet kan rekke å bli litt varmt, ikke sant? Så blir det bra, vet. Det er så jævlig typisk meg. Jeg skal bare hit fra poteter, og så kjøper jeg også yoghurt. Og nå skal jeg ha kjøtt om, faktisk. Det er studentkjøttdeig. 25 kroner for kjøttdeig. Det er studentkjøttdeig. Tar 5! Jeg håper sånn serk, det er sånn... Hva er det det heter? E. coli? Nei, nei Nelly, nei, ikke bra. Jeg kom ut av bunnpris, og så stod det den kjekke duden på venstre siden av meg. Og så bare så jeg bort, og så stod han og pølte seg nesa, så jeg bare snudde meg vekk. Og så så jeg liksom han i øyekastet, eller hva heter det for noe? I blindsonen, holdt jeg på å si. Og så ser jeg at han bare tørkla seg på game på jakka, jeg tror han ble veldig flau, fordi jeg catchet han i å pelle seg i nesa. Ikke det at det er noe galt å gjøre det, det er bare voksne mannfolk vil gjerne ikke bli catchet i å gjøre det. Så det var gøy. Når jeg sto og handlet poteter, så husker jeg at når jeg var på butikken for ikke så lenge siden sammen med Camilla,
Så sto jeg og så på akkurat den samme potetsekken. Men jeg husker ikke om jeg kjøpte den. Og hvis jeg gjorde det, ja, ok, da har jeg to sekker med poteter. Men jeg fant den ikke hjemme, så jeg vet ikke helt hvor kan jeg gjort den da. Hvorfor er jeg så sus til dere? Hvorfor? ADHD, ja, selvfølgelig. Men finnes det noe? Man blir ikke så suset av ADHD hjemme det. Herregud, hva er det med meg? Åh, nå kommer Camilla. Åh nei, nå ser du at jeg har tatt skoene dine. Åh, her er nabokatten. Den vil inn. Pussen vil inn. Jeg har handlet så mye mat på kofeksene. Ja, jeg skulle ikke si noe til at kunne jeg få tilbake. Ja, ja. Jeg sa jo det. Jeg sa jo det at du skulle få det. Jeg prøvde å snikke meg inn da. Jeg kjøpte mat på Coop Extra for 600 spenn. Kjøpte mat nå for 100. Jeg glemte poteter. Husker du når vi var på butikken sist, kjøpte jeg poteter da, i sekk? Eller kjøpte jeg enkelt poteter? Sikker? Hva sa jeg? Don't remember! Oh my god, så... Jeg vet ikke hva som skjedde med meg nå, eller jeg vet ikke om det er på grunn av deg, men jeg stod på operahuset, og jeg bare... Hvem der er? Du er jo modell, da. Det er Camilla. Nei, ja, men det kan jo være fordi du er kjendis. Og så ser jeg bare at jeg står i en gjeng og tar bilder. Du er jo kjendis, Camilla, da. Jeg har spist sykt mye mat, Camilla. Du så hvor mye jeg puttet opp i... Fire poteter, åtte fiskepinner. Og jeg har nesten spist opp alt. Det er fem fiskepinner igjen. Nei, det er to. Jeg har spist seks fiskepinner og 3,5 potet da. Hvor han da? Han løper Coop Extra. Å, der er det bra utvalg. Det er faktisk sykt bra utvalg på Coop Extra. Shoutout til Coop Extra. Så det, jeg vet ikke hva jeg skal si. Faen, folk begynner å bli lei. Sånne kjedelige vlogger. Jeg kan jo gi dem seksualundervisning. Jeg gir dem seksualundervisning. Pappa er ekstra glad i mamma, så detter pappa opp av mamma, og så våkner du, altså. Så våkner du? Så blir du til. Sånn blir du til. Pappa detter opp av mamma. Men vær så snill, og er det en som får skylda for å si mye dot? Ok. Ja, jeg skulle akkurat til å si det. Never mind, nå skal jeg begynne å følge med Gunvor mer, og hun sier faktisk mye sånn teite ting. Hjelpe dere med. Hvem er det som sleit med matematikken? Begge to. Jeg strøyker nesten i matte. Hvem er begge to? Du og jeg. Vi har dårlig matte. Var ikke du flink i matte? Hun og jeg er dritgod. Var det du som var god i matte? Jeg var god i matte. Jeg strøyker ikke for deg. Nei, jeg gjorde ikke det heller. Jeg fikk to. Ja. Fikk du også to? Men jeg hadde alle matte. Fikk du også to? På matten. Du hadde til deg fem i. Svar da! Nei, jeg fikk fem faktisk. Fikk du fra din familie? Ja, ja. Eller fire, da. Nesten takk. Tror du denne familien her består av fire pluss? Eller alt var greit, men så dere helper grafene mine. Jeg fikk ikke til grafene. Tør du ikke banne i videoene mine? Nei, jeg vil ikke gjøre det. Jeg må rette opp ordforrådet mitt, for ellers drar jeg til Tokyo, og jeg tenker, faen. Jeg kan gi dere et godt matteråd. Nei, ok, jeg fant ikke opp selv om. La alltid X være alene. Godt, det er et godt hverdagstips til deg også. La X være alene. Ja, Oi, kanskje ikke da, men folk tror kanskje på det. Det var en tur. Ja, jeg prøver liksom. Do not knock on his window. He had enough. He has called you so many times. Stop it, Gunvor. I'm so sick of your... You keep kissing him and then you run away and hoping he's not gonna sting me. And you shit on his front door. You have to stop the shit on his front door. It's nasty. It's nasty. It's like this animal. Nobody likes that. Nobody likes it's that. Nasty. It's nasty. You're nasty. Nobody likes that. And you need to stop shitting and blooding all over the floor in the ceiling. In the ceiling. You got me losing my mind. Everywhere I go, your name keeps spinning around the sun.
Han kom langt i Idol. Hvem som min? Den her min? Hæ? Allerede liksom, skal bare skjerpe kake. Nå har vi akkurat sett på Chucky, det den dårligste filmen jeg har sett. Men hvilken Chucky-film var det? Den siste, tror jeg. Den var sykt dårlig. Den var så dårlig, fy faen. Jeg var redd for at jeg skulle få mareritt, for jeg hørte at Chucky-filmen var jævlig, men jeg synes ikke den var jævlig delt, jeg synes den bare var teit. Men den var jævlig teit, da. Men den eldste var der, men den var fra 1988. Var det den du mente vi skulle se? Ja. Han andre greia her, han sa jo at, at det var den her vi burde se. Se? Ja. Good night, sleep tight. Sorry for at vloggen har vært jævlig dårlig, men... ja. Jeg har slitt å gjøre det for tiden. Vi må finne på noe gøy i morgen. Ikke sant? Skal vi fikse brynene mine til Fred Hamilton i morgen? Åh, kan jeg være med deg? Ja. Når skal du dit da? Jeg skal være der på Jan Thomas studio klokka 11. Oi, det var tidlig. Ja. Det er jævlig fint der da. Jobber han der? Ja. Blir det bra? Sier jeg da. Klokka 11? Ja. Nelly hører ikke Gunnar skal være. Klokka 11? Ja. Jeg glemte jeg må ta dagens spørsmål. Og da svarer jeg på fra Synne Milje. Hva er det beste med å bo i kollektiv? Hva er det beste med å bo i kollektiv? Det er at man er aldri alene. Og hvis man vil være alene, så er jeg så godt kjent med de to jentene her, at hvis jeg sier at jeg vil være alene på rommet mitt, så kan jeg være alene. Hvis jeg er den siste som bruker opp dopapirrullen, så er det de som kjøper ny. Og hvis jeg er blokk, så kan jeg stjele mat fra de i kjøleskapet. Så det er det beste med å være, bo i kollektiv. Jo, men det beste med å bo i kollektiv. Hva er det beste med å bo i kollektiv, egentlig? At når man er redd, eller noe sånt. Eller det spørsmålet, ja. Hvis du er med drittfolk, så er det noe sånt. Ja, det er sant. Det kommer helt an på hva slags kollektiv. Jeg ser ikke på det her som et kollektiv, egentlig. At man kan sove hos hverandre, hvis man trenger en arm å sove på. Ja, så det er vel egentlig det. Ses i morgen. Natta.